Hei, jeg heter Didrik, og i dag skal jeg vise dere hvordan dere kan bruke mikrobiten for å logge data. Mikrobiten har mange ulike sensorer, og i dag skal vi bruke akselerasjonsmåleren til å måle akselerasjonen til en flaskerakett. Jeg skal legge ved noen beskrivelser på hvordan man kan lage en flaskerakett i beskrivelsen av videoen, men det viktigste man trenger er en flaske som tåler trykk og en god kork. Man trenger da plass til mikrobiten, sånn at den får logget data. Og så trenger man en pumpe, som man kan bruke til å pumpe luft inn i raketten. For at vi skal kunne ta vare på dataene vi samler inn, må vi ha en måte å lagre dem på. For det bruker vi filsystempakken. Denne finner du under Hent tilleggsfunksjoner under Avansert. Denne pakken lar oss lage en fil på mikrobiten, som blir værende selv om mikrobiten blir skrudd av. I en for alltid-blokk putter vi en File Append Line-blokk. Denne blokken lar oss legge til en linje på slutten av en fil. Vi kaller filen for log.txt. For at vi skal kunne legge til flere elementer i linjen vår, så går vi på tekst og velger sett sammen. Vi har lyst til å vise både kjøretiden, x, y og z-akselerasjon, og vi vil ha komma mellom de fire verdiene. For å få til det, så legger vi til flere elementer i sett sammen. Under inndata finner vi akselerasjon. Og på inndata og mer, så finner vi kjøretid. På tekst, så finner du en blokk som lar deg skrive mer tekst. Dessverre har ikke mikrobiten så veldig mye plass. Hvor mange samplinger eller linjer vi har plass til, avhenger av hvor lange linjen er og hvor mye kode du har på mikrobiten. For å forhindre at mikrobiten går helt tom for plass, legger vi loggingen vår inn i en gjenta vis-løkke. I denne løkken sjekker vi hvor mange linjer vi har skrevet fra før. Vi har funnet ut at 1750 linjer ikke er for mye. Grunnen til at det er viktig å stoppe loggingen før man har brukt opp all plassen på mikrobiten, er at mikrobiten ikke kan gjøre noe som helst hvis den har brukt opp all plassen. Vi legger også til noen pauser, samt at vi blinker en LED når vi tar en sample. For å kunne hente dataen over på PC-en, legger vi til at når vi trykker på knapp A, så skriver vi filen over serieporten til PC-en. Jeg skal vise mer om hvordan dette gjøres senere i videoen. For å kunne styre når vi starter loggingen, legger vi til at hvis vi mottar en pakke over radio som sier start, så setter vi en variabel som vi sjekker i gjentavis-løkken. Vi legger også til funksjonalitet for å stoppe loggingen. For å kunne prate med en annen mikrobit, setter vi mikrobiten til å tilhøre en radiogruppe. For å kunne motta radiopakker, må vi ha noe som sender radiopakker. For dette bruker vi en annen mikrobit, som er programmert til at når vi trykker A, sender den start, og når vi trykker B, så sender den stopp. Det er viktig å huske at den skal tilhøre samme radiogruppe, som dataloggeren vår. Da er vi klare til å gå ut og skyte opp raketten. Nå har vi samlet inn masse data, men for å kunne se på dataen må vi få den over på en PC. I programmet vårt la vi til at hvis man trykker på A-knappen, sendes filen seriell til PC-en gjennom USB-kabelen. For at en Windows-PC skal forstå hva mikrobiten sier, trenger vi en driver som kan lastes ned fra linken i beskrivelsen. I linken er det også forklart grundigere hvordan man setter opp seriekommunikasjon med mikrobiten. Da
Når driveren er lastet ned og installert, må vi laste ned en terminal som kan vise det som kommer på serieporten. I linken anbefaler de Hyper Terminal, men jeg foretrekker Termite. Link for å laste ned Termite ligger i beskrivelsen. I settings velger vi rett komport. Hvis du lurer på hvilken som er rett, kan du høyreklikke på Windows-logoen og velge enhetsbehandling og se under porter. Vi må også sette rett baud rate. Mikrobiten har en baud rate på 115.200. Når dette er gjort, kan vi trykke OK. For å få mikrobiten til å begynne å sende, trykker vi på A på mikrobiten. Deretter høyreklikker vi på terminalvinduet og velger Save. Gi filen et fornuftig navn og legg den et sted hvor du finner den igjen. Deretter kan du åpne for eksempel Excel og trykke på fra tekst som du finner under data. Deretter velger du filen, går gjennom innstillingene. Her er det viktig at du passer på å velge komma som separator. Så velger du hvor du vil at dataen skal legges inn i regnearket. Tiden i mikrobiten går i sirkel, så det kan hende at du må gjøre noen omregning for å få alle tidspunktene til å stemme. Her har vi regnet ut styrken på akselerasjonen ved hjelp av Pythagoras. Og så har vi plottet den mot tid. Her ser vi tydelig at vi har masse ristninger mens vi pumper opp raketten. Så har vi veldig høy akselerasjon akkurat når raketten blir skutt opp. Akselerasjonen synker fort før den blir bremset av luften og sanden. Så ligger den i fritt fall en stund før den treffer bakken. Dessverre så skrudde mikrobiten seg av under landingen, så vi fikk ikke sett hvor stor akselerasjon den opplevde da. Denne måten å logge på fungerer også med andre sensorer, så nå er det bare å gå ut og måle verden.